Ja, da det veldig trivelig å ønske velkommen til dette webinaret som skal handle om EUs taksonomi i praksis, grønne boliglån og om EUs Green Deal under Ukraina-krigen, og også litt mer enn det. Og dette webinaret det et samarbeid mellom Finansforbundet og Norsk Klimastiftelse, og det støttet av Finansmarkedsfondet i et prosjekt som vi kaller faktisk for, det veldig langt navn, EUs Green Deal, klimarisiko og finansmarkedet, hva bør ansatte, investorer og kunder vite? Og det et prosjekt som går over drøyt 2 år, og tusen takk for støtten til Finansmarkedsfondet. Og mitt navn Anne Hjortveit, jeg nestleder i Norsk Klimastiftelse, som Norges grønne tankesmie, og som har hovedkontor i Bergen. Og Finansforbundet, det jo da, og som huser dette fine studioet som vi i dag, det jo da Norges største fagforening innen finanssektoren, med over 33 000 medlemmer fra rundt 300 bedrifter, som da spredt over hele Norge. Og tusen takk til alle dere som har meldt dere på. Og ikke minst takk også til alle innlederne som kommet i dag for å dele kunnskap og refleksjoner og svare på spørsmål og delta i en diskusjon om mange av de viktige spørsmålene som står på agendaen i dag. Og det kan være nyttig både for de som jobber i finans og for investorer og for alle oss som er kunder i en bank og som også har pensjon. Vi har jo hatt flere webinarer i denne serien, og en av de som har vært på besøk hos oss flere ganger, det Line Asker, som en av de i Norge som kan mest om EUs taksonomi. Og hun har bakgrunn fra Finans Norge blant annet, men nå hun seniorrådgiver i bærekraft i DNB. Og Line skal rett og slett holde dagens første innlegg, og det har tema EUs taksonomi i praksis. I tillegg så skal hun mot slutten belyse tema taksonomigrønn eiendom. Der det uavklarte spørsmål i Norge. Så hjertelig velkommen til deg, Line. Ordet ditt. Og hvis noen har spørsmål til Line, skriv det inn i chatten, så prøver jeg å få stilt et par av de mot slutten. Vær så god og velkommen, Line. Tusen takk, Anne, og takk for invitasjonen til å være her i dag og prate om et tema som jeg har jobbet mye med de siste årene, og som jeg også engasjerer meg mye i. Som Anne nevnte, så jobber jeg i DNB med bærekraft, og taksonomien er jo sentralt både for oss som en bank, men også særlig for våre kunder. Så jeg skal i dag prøve å gi en litt sånn praktisk innføring i taksonomien, men med et særlig fokus da på eiendomsaktiviteter. Mange har jo nå begynt å få god kjennskap til taksonomien. Vi ser at det har vært et utrolig stort kompetanseløft på taksonomien, særlig kanskje det siste året, fordi mange selskaper har begynt å forberede seg på rapporteringskravene som kommer. Men litt sånn grunnleggende informasjon om taksonomien tenkte jeg skulle ta først. Og taksonomien er jo da blitt sett på som bærebjelken i EUs handlingsplan for bærekraftig finans, som kom i 2018. Og en av formålene, og et av hovedformålene i denne handlingsplanen, er jo å få kanalisert privat kapital til de bærekraftige aktivitetene og prosjektene. Og dette har vært nødvendig fra EUs side for å nå de ambisiøse målene de har satt seg på klima- og miljøområdet. Og taksonomi det jo et gresk ord, og det betyr klassifiseringssystem. Men på mange måter så liker jeg å se på det som en liste eller et oppslagsverk, hvor du kan slå opp ulike økonomiske aktiviteter, være det seg eiendom, transport, etc., og se hva som skal til for at den aktiviteten kan anses som grønn eller bærekraftig under dette klassifiseringssystemet. Nå var det ventet at dette skulle tre i kraft i Norge for årsrapporteringen for 2022, men det nå utsatt, trolig da til 2023. Så vi har fått litt mer tid på disse formelle kravene i Norge, men jeg vet at mange aktører sitter allerede nå og jobber med rapporteringen, og det blir også spennende å se hvor mange som faktisk velger å rapportere på taksonomien for 2022, selv om det nå utsatt formelle kravet. Litt om hva som konsekvensene av EUs taksonomi. Det første og helt åpenbare er jo dette at det blir økte rapporteringskrav for en rekke aktører. Jeg kommer litt tilbake til tidslinje for dette og hvem som omfattes litt etterpå.
Men det som også er formålet med det her, er jo at selskaper som har grønne aktiviteter, eller som ønsker å investere i mer grønne aktiviteter og prosjekter, har mulighet til å tiltrekke seg grønn finansiering. Og da også er jo målsetningen til EU med rimeligere finansieringsbetingelser, sånn at man får fart på den grønne omstillingen. Jeg tror også EUs taksonomi kommer til å ha en rekke omdømmeeffekter. Man kommer til å se hvordan ulike selskaper faktisk har sin virksomhet, om de er grønne i henhold til dette klassifiseringssystemet eller ikke. For man kommer jo nå med felles definisjoner på hva som faktisk er bærekraftig og grønt. Og da blir det vanskeligere å gå ut og si at man faktisk er en bærekraftig bedrift, hvis man ikke kan dokumentere det, blant annet da, gjennom EUs taksonomi. Så vi kommer til å få mer standardisert informasjon om ulike selskapers bærekraftige virksomhet, og også investeringsprodukter sin bærekraft. Nå er det sånn at ulike aktører kommer til å treffes av taksonomien ulikt. Altså, noen vil treffes direkte, mens andre vil treffes mer indirekte. Og de som er direkte berørt, det er jo kapitalforvaltere, det er banker og forsikringsselskap, og det er store foretak. I første omgang da store børsnoterte foretak. Men små og mellomstore foretak vil også bli indirekte berørt av taksonomien, både fordi det vil piple ut i anbudsprosesser, når man leverer produkter og tjenester til større aktører, etc. Og så bare kort på denne tidslinjen, som jo endrer seg hele tiden, men dette er nå den siste oppdaterte tidslinjen for hva som blir EUs taksonomis rapporteringskrav i Norge. Så for finansåret 2023 så venter vi da at store børsnoterte foretak, inklusive banker og forsikringsselskaper, det vil da si de med over 500 ansatte, må rapportere på taksonomien. For andre store selskap, altså de som ikke er store børsnoterte med over 500 ansatte, så venter vi at dette kravet først kommer da for finansåret 2025. Og dette gjelder jo da selskaper som tilfredsstiller to av tre kriterier, altså at de har ansatte over 250, omsetning over 40 millioner euro, og eller balanse over 20 milliarder euro. Taksonomien er jo, som mange av dere vet, bygget opp rundt EUs 6 miljømål. Så de to første går jo da på klima. Det handler om å begrense klimaendringer, men også om klimatilpassning av samfunnet. Altså de tingene vi gjør for å begrense de negative effektene av klimaendringene. Det kan være slik som å ruste oss mot flom, ekstremvær, etc. Og det er jo også et mål som har fått økt fokus den siste tiden i lys av de naturkatastrofene vi har sett, særlig det siste året. Så det er de to første, men taksonomien har også en rekke andre miljømål. Det går på bærekraftig bruk av vann og marine ressurser, sirkulær økonomi, begrensning av forurensning og biomangfold og beskyttelse av økosystemer. Men i dag, og dette er viktig å være klar over, så foreligger det kun screening-kriterier, altså kriterier for hva som må være på plass for at man er bærekraftig, for de to klimamålene. Det er ventet at disse kriteriene for de fire resterende miljømålene vil ferdigstilles i løpet av 2023. Men det foreligger noen utkast allerede, men vi vet jo ikke om disse blir betydelig endret før de blir endelig vedtatt. Så hva skal da til for at en aktivitet er bærekraftig i henhold til EUs taksonomi? For det første så må aktiviteten bidra vesentlig til minst ett av EUs 6 miljømål. Men samtidig så må man sørge for at man ikke skader noen av de andre miljømålene. Og man må også oppfylle minimumskrav til sosiale forhold og styring. Først da kan man si at en aktivitet er bærekraftig eller grønn i henhold til taksonomien. Rapporteringskravet i taksonomien det består av tre hovedkopier. Det er andel omsetning fra grønne produkter og tjenester, andel investeringer knyttet til grønne aktiviteter, og andelen driftskostnader knyttet til grønne aktiviteter. Og så er det litt sånn interessant å se på denne delingen mellom det å si noe om hvor grønn er våre inntekter i dag, versus hvor grønne investeringer vi har. Hvor stor andel av våre investeringer er grønne.
For inntektene i dag sier jo noe om hvordan man opererer i dag, mens investeringen man gjør fremover sier jo mer om hvordan man tilpasser seg og hvordan man omstiller virksomheten til noe som er mer bærekraftig og grønt over tid. Så det vil også gi investorer og andre aktører god informasjon om hvorvidt et selskap er i en omstillingsprosess. Så litt mer til dette praktiske. Hvordan går man frem når man skal starte å rapportere på taksonomien? Det er ekstremt mye lovkrav som ligger her. EU har jo en litt annen lovprosess, vil jeg si, enn man har i Norge, med veldig lange delegerte rettsakter og generelt lange rettslige dokumenter som man på en måte må lese seg gjennom. Men det er jo selvfølgelig også noen snarveier ved å lære seg hvordan man kan manøvrere i dette systemet. Jeg har sagt at det er fem steg man bør gå igjennom for å gjøre denne rapporteringen. Og for det første så må man jo da identifisere selskapets taksonomiaktiviteter. For det er sånn at det er ikke alle aktiviteter i økonomien som i dag er omfattet av disse delegerte rettsaktene med screeningkriteriene. For eksempel så er det sånn som havbruk i Norge, som er en viktig sektor. De er ikke tatt med i taksonomien i dag. Fiskeri er heller, men de er ventet å komme senere. Så det er en rekke sånne sektorer som ikke er tatt med. Så man må først sjekke om faktisk de aktivitetene man bedriver er med i taksonomien. Nummer to, så må man se på om aktiviteten tilfredsstiller kriteriet om at man gir vesentlig bidrag. Og nummer tre, man må også sjekke at man ikke gjør vesentlig skade. Såkalt do no significant harm, som er forkortet med DNSH. Steg 4, så må man kontrollere at aktivitetene også tilfredsstiller disse kravene til minimum safeguards. Og så når man har gått gjennom disse stegene, så kan man forberede rapporteringen. Så jeg tenkte jeg skulle gå gjennom disse stegene litt mer i detalj, og da med fokus på eiendomsaktiviteter, særlig da for steg 2 og steg 3. Beklager. Når man skal identifisere selskapets taksonomiaktiviteter, så foreligger det da to kommisjonsforordninger med disse screening-kriteriene. Anneks 1 er jo da knyttet til dette som går på begrensning av klimaendringer, altså det med å redusere utslipp, mens anneks 2 går på screening-kriteriet for klimatilpasning. Så her må man gå inn og sjekke om ditt selskap har aktiviteter innenfor noen av disse aktivitetene som er listet opp. Og her er det et nyttig verktøy man kan benytte, og det er noe som kalles EU Taxonomy Compass, som er et verktøy hvor man både kan få i regneark og så andre typer sånn webbaserte løsninger, gå inn og sjekke om de aktiviteter man har er listet opp i taksonomien. Ellers er det mulig å gå rett inn i disse delegerte rettsaktene. Når man har gjort det og funnet ut og mappet ut de aktivitetene man har, og funnet de igjen i disse delegerte rettsaktene, så må man da gå inn og sjekke om aktivitetene tilfredsstiller kravene til å gjøre vesentlig bidrag. Og her vil jeg bare si, nå kommer jeg til å fokusere på dette første miljømålet, begrensning av klimaendringer i dag. Men jeg vil bare gi et eksempel også da på hvordan ulike typer grønne aktiviteter typisk ser ut, hva det omfatter. Så man har det som man kaller lavkarbonaktiviteter. Det er aktiviteter som allerede i dag oppfyller betingelsene for en nullutslippsøkonomi. Så det kan være nullutslippstransport, sånn som elbiler og elfartøy. Det kan være fornybar energiproduksjon, sånn som solkraft og vindkraft. Og også nybygg da med lavt energiforbruk. I tillegg så har man dette man kaller omstillingsaktiviteter, og dette er aktiviteter som ikke i dag er nullutslipp, men som er helt nødvendig for å komme oss til nullutslippssamfunnet i fremtiden. Det kan være hybridbiler og hybridfartøy, og også rehabilitering av eksisterende bygningsmasse. Den siste delen av grønne aktiviteter under taksonomien er det man kaller muliggjørende aktiviteter, eller på engelsk enabling activities. Og det er aktiviteter som muliggjør de to andre.
Det handler om at for at vi faktisk skal ha fornybar energiproduksjon, sånn som vindmøller, så må vi jo faktisk bygge dem først, og det genererer jo noe utslipp. Sånn at det er en type enabling eller muliggjørende aktivitet. I tillegg så har man et annet eksempel, installasjon av energieffektive varmtvannsberedere. Neste steget handler om å ikke gjøre vesentlig skade eller do no significant harm. Og for å klassifisere som bærekraftig, så må man jo faktisk kunne dokumentere at aktiviteten ikke går på bekostning av de andre miljømålene. Og dette er jo særlig, har jo særlig blitt diskutert i forhold til vindmøller, som er jo typisk da, en aktivitet som helt klart gir et betydelig bidrag til å begrense klimaendringer. Men samtidig så er det jo blitt pekt på at dette er en aktivitet som kan skade for eksempel fuglelivet i de områdene de blir satt opp. Så man må på en måte kunne dokumentere at da aktiviteten ikke gjør en vesentlig skade, for eksempel på biomangfold, men også at man er rustet mot disse fysiske klimaendringene som kommer, og da ikke gjør noe skade vesentlig skade i forbindelse med forurensning, etc. Så nå tenkte jeg, når jeg har gått gjennom disse to, eller egentlig tre første stegene, da, men steg 2 og steg 3, som går på disse konkrete kriteriene som ligger i de delegerte rettsaktene, og som sier noe om hva som skal til for å gi et vesentlig bidrag og ikke skade de andre. Så tenkte jeg å gå gjennom hvilke krav da, som stilles til grønn eiendom. Og her er det greit å være klar over at det er 4 ulike aktiviteter som er definert i taksonomien. Det første er eiendomsutviklingsprosjekter, altså nybyggprosjekter, men også rehabilitering, renovering av eksisterende eiendom. Og så har man individuelle forbedringsaktiviteter, så det kan være alt fra installering av energieffektivt utstyr, montering av solceller på tak, etc. Og til slutt så har man denne aktiviteten, som på mange måter er jo en litt sånn rar aktivitet, men som kalles kjøp og eie av eiendom. Så jeg tenkte jeg skulle gå gjennom det, og også da gi litt eksempler på hvordan disse kriteriene for steg 2 og steg 3 ser ut. Så hvis vi starter da med eiendomsutvikling. For å gi et vesentlig bidrag til miljømål 1 for eiendomsutviklingsprosjekter, så må det prosjektet, eller det bygget som settes opp, ha 10% lavere energiforbruk enn det nasjonale NCEB-nivået, altså nær nullutslippsbyggnivået. Og her skal man regne inn både energieffektivitet og fornybar energiproduksjon, og dette må verifiseres da med en energiattest. Og så er det noen tilleggskrav her også for store bygg, med hensyn til lufttetthet, termisk kvalitet og også beregning av såkalt globalt oppvarmingspotensiale. Og så er det noen problemstillinger her i forhold til dette kravet om 10% lavere energiforbruk enn det nasjonale NCEB-nivået. For som mange vet så har vi jo ikke et klart definert NCEB-nivå i Norge enda. Og vi bruker også en annen måte å beregne energiforbruk i Norge enn det det er lagt opp til i taksonomien. Så der venter vi jo fortsatt på avklaringer fra norske myndigheter, men dette er i hvert fall det som ligger i teksten fra EU. Når det går på steg 3 og ikke skade de andre miljømålene, så favner dette veldig bredt for nybygg og over alle de andre miljømålene. Så for det første, for å tilfredsstille krav om ikke vesentlig skade miljømål om klimatilpasning, så må man ha gjort en klimarisikoanalyse, sjekket hvorvidt det bygget man setter opp, er det rustet for, eller er det utsatt for ekstremvern, flom, etc. Hvis man avdekker at det er det, så må man da implementere de nødvendige tiltakene. Det kan være overvannsvern, flomvern, etc. som gjør at bygget da er tilpasset den fysiske klimaendringene. Det er så et krav som omhandler sirkulær økonomi, og det er at 70% av bygningsavfall må klargjøres for ombruk, resirkulering og gjenvinning. Man har krav om sirkulære forretningsmetoder, egne krav om vannforbruk,
Det er krav om at det ikke skal bygges på vernet naturområde, dyrkbar jord, skogsområde med videre, som jo også er en liten sånn uavklart problemstilling, hvordan man skal tolke det i Norge. Det er krav om miljøkonsekvensanalyse, og også konkrete krav i forhold til forurensning. Og det er da henvisninger til dette REACH-regelverket, for de som kjenner til det. Så det var den første eiendomsaktiviteten. Når du går på rehabilitering, så er steg to, altså dette med å gjøre vesentlig bidrag til å begrense klimaendringene, så må man ha en energieffektivisering på minst 30%, og dette må da verifiseres av en godkjent akkreditør. Eventuelt så kan man da være i henhold til nye krav til energieffektiviserende rehabilitering i EUs bygningsenergidirektiv. Og så ser dere her på steg 3, og det er liksom gjennomgående i taksonomien, at disse kriteriene er jo mer eller mindre helt like som de kriteriene til å ikke gjøre vesentlig skade for nybyggprosjekter. Så jeg skal ikke gå gjennom de på nytt, men dette er typisk for taksonomien at veldig mange av disse ikke vesentlig skadekriteriene går igjen for mange aktiviteter. Når det gjelder individuelle forbedringsaktiviteter, så bare si litt om hva det kan være. Det er installering av energieffektivt utstyr, som da er de to høyeste klassene, ladestasjoner, energimonitoreringssystemer og fornybar energi som solceller, varmepumper etc. Og da er egentlig bare kravet at det skal være i henhold til det som står her, at det er installering av ladestasjoner, at det er fornybar energi, eller at du har energieffektivt utstyr som da holder en viss kvalitet. Og på steg 3, for å ikke skade andre miljømål, så må man gjøre denne klimarisikoanalysen og implementere tilstrekkelig med tiltak for å håndtere den klimarisikoen. Og så er det konkrete krav i forhold til forurensning. Og da igjen dette REACH-regelverket for energieffektivt utstyr. Og så denne siste, og det som er mest relevant i forhold til boliglån og grønne boliglån, som vi skal prate litt mer om etterpå, så er det kjøp-eie av eiendom. Og for steg 2, for å gjøre et vesentlig bidrag til å begrense klimaendringer, så er kravet delt opp i to, på en sånn tidshorisont her. Så enten så er det bygninger som er bygget før 31. desember 2020, og så gjelder et annet krav for bygninger som er bygget fra 2021 og utover. Så hvis vi starter med de bygningene som er bygget før 2021, så er kravet at bygget må ha et energimerke minimum klasse A. Alternativ kan det være innenfor de 15% beste i regionen eller nasjonen med hensyn til energibehov. Når det gjelder bygninger bygget fra 2021 og utover, så er kravet det samme som for nybyggprosjekter. Så her er dette energibehov 10% lavere enn NCEB-nivået. Beklager. Når det gjelder steg 3 her, så er kravet her at man må gjøre en klimarisikoanalyse, og da også ha disse klimarisikotiltakene må være implementert. Så det var litt sånn konkret om de kravene som ligger her. Men så vet vi også det at disse 15% beste byggene i forhold til energibehov, det er jo ikke helt klart stadfestet, og det er jo heller ikke stadfestet av taksonomien. Så der venter vi også på noen avklaringer fra myndighetene. Så da når jeg dykker litt ned i detaljene for eiendom, så tenkte jeg skulle gå gjennom de siste stegene. Steg 4, som går på minimum safeguards, og det relaterer seg både til menneskerettigheter, arbeidstakerrettigheter, hvitvasking og korrupsjon, skatt og rettferdig konkurranse. Og det man må gjøre under dette steget, her er det ikke like definerte eller konkrete screeningkriterier, men det man må gjøre her er at man må kunne demonstrere at man har tilstrekkelige aktsomhetsvurderinger og også prosesser på plass for å sikre at aktivitetene, som da skal defineres som grønne, møter minimumstandardene til OECD, FN og ILO.
Nå kom det en nyttig rapport fra en ekspertgruppe under EU-kommisjonen for et par uker siden, som gir egentlig en ganske nyttig sånn sjekkliste for hva som skal til for å på en måte bryte med dette kravet til minimum safeguards. Så for de av dere som sitter liksom nede i disse taksonomivurderingene nå og lurer på hvordan dette ser ut, så kan jeg anbefale den rapporten. Og her ser dere også den sjekklisten som ligger bakerst her, som kan være nyttig for å se hva skal til for at man er da i brudd med kravene som gjelder menneskerettigheter, korrupsjon, skatt og rettferdig konkurranse. Og som mange har nevnt, så har jo disse kravene store likheter med den norske åpenhetsloven, men det som har kommet ganske klart frem, blant annet i denne rapporten, er jo at det er ikke sikkert det er tilstrekkelig å oppfylle åpenhetsloven og tilsvarende Transparency Act i andre land for å tilfredsstille de kravene som da kommer gjennom EUs taksonomi, så det er greit å være klar over. Tenkte også her å bare peke på en nyttig ting som er greit å være klar over her, hvis man ønsker å få litt mer sånn kompetanseheving knyttet til dette med aktsomhetsvurderinger. Så har vi jo noe som heter Norges OECD kontaktpunkt for ansvarlig næringsliv, og som det også refereres til i minimum safeguards retningslinjene. Og de har også et verktøy som skal gjøre da aktsomhetsvurderinger lettere. Så det kan være verdt å ta en titt på for de som trenger litt støtte inn i det arbeidet. Så dette siste steget som går på rapporteringen. Og det jeg først kan si, altså jeg nevnte jo disse tre KPI-ene, men bak hver av disse KPI-ene så ligger det veldig detaljerte rapporteringsmaler, hvor man skal liksom liste opp de ulike aktivitetene, hvordan man bidrar, og man må jo selvfølgelig også da koble dette mot de finansielle strømmene. Og det er også veldig detaljerte rapporteringskrav i en egen delegert rettsakt. Og jeg tror nok for mange som ikke tidligere har jobbet med finansiell rapportering, så vil mye av det være litt ukjent, så det å koble på regnskapspersoner inn i det arbeidet blir jo da kjempeviktig. Og man må koble det opp til de interne finanssystemene. Så det å gjøre seg kjent med disse rapporteringskravene på et tidlig tidspunkt før man skal starte å rapportere, og så koble på riktige ressurser internt, blir viktig for å komme seg gjennom dette steget. Noen tips på veien. Som jeg har nevnt litt på dette siste steget, involver alle nødvendige og relevante ressurser internt. Det jeg ser er at dette, altså taksonomien, det er på mange måter veldig bredt som en sånn fagområde, for det går fra alt fra, ikke sant, det er jo just mye juss i det, så kommer du inn på rapporteringskravene som har mye knyttet til finansiell rapportering, hvor du trenger mer regnskapsfolk. Og så er det jo veldig mye av dette her som er klima- og naturvitenskapelig faglig, hvor du trenger, det kan være mer naturvitere som jobber opp mot aktivitetene, det kan være ingeniører som jobber med mer ingeniørrettede aktiviteter, sånn at du trenger ulike typer fag spesialister inn i dette arbeidet. Så det er viktig å involvere dem tidlig og spille på den kompetansen man har internt. Det er også sett av tilstrekkelig med tid og ressurser. Vi ser at disse prosessene tar tid. Det dukker opp en del problemstillinger underveis som man ofte har behov for å diskutere, for eksempel med sine peers eller med sin bransjeforening. Så det å liksom sette av nok med tid til denne prosessen er et godt tips. Og så er det også lurt å dokumentere de antakelsene og konklusjonene man kommer til underveis. Både for å ha en sånn audit trail, men også for å ha god hukommelse på det, og se hva man eventuelt senere behøver å endre når man har fått ny kompetanse. Fordi det vi ser er, når rapportene fra europeiske selskaper har kommet, er jo at mange har tolket en del av disse kravene ulikt, og at mange nå søker seg til mer som bransjefellesskap for å få en samme forståelse for ulike krav, og så stiller hele tiden spørsmål til EU-kommisjonen og andre EU-myndigheter om hvordan de skal forstå ulike krav her, sånn at
Dette er en prosess som er under utvikling, og det blir ikke perfekt fra det første året, men vi er alle i en læringsfase her, og det gjelder både myndigheter og selskaper. Så er det også viktig å forstå hva de strategiske implikasjonene av taksonomien blir. Hvor skal man gå videre? Hvis man kommer ut med 5% grønn brøk på inntekter, eventuelt 70%, hva er det vi har gjort riktig? Ønsker vi å gjøre noe med det? Er det noen små justeringer man kan gjøre? Har det noen betydning for den strategiske retningen? Så det er også noe man bør tenke på når man jobber med det her. Så bare kort også si før jeg avslutter, det er jo hvordan taksonomien henger sammen med da våre kriterier for grønne lån. Og her kan vi jo si, og det er ganske tilsvarende som de fleste andre banker, at kriteriene for å få grønne lån vil jo i stor grad være tett mappet opp mot taksonomiens kriterier. Og vi jobber jo også med da, å tilpasse de etter den beste praksisen i markedet. Taksonomien er selvfølgelig en viktig rettsnor, men det gjenstår noen avklaringer, kanskje særlig da på nasjonalt nivå. Sånn at det vil være noen avvik, og vi har jo også grønne lån for sektorer som ikke er definert inn og omfattet i taksonomien. For eksempel sånn som havbruk. Så det vil være noen gaps, men grønne lån som gis under vårt rammeverk vil forbli grønne i DNB i hele løpetiden. Til slutt bare på veien videre. Vi sitter jo nå og venter på kriterier for de ytterligere miljømålene som jeg nevnte i sted, og noen ytterligere sektorer. De kommer i 2023. Og så kommer jo dette nye regelverket for bærekraftsrapportering i EU, CSRD. Og skopet for taksonomirapportering vil da utvides til å gjelde alle store selskap fra, og her står det en feil i min fall, det skal være fra 2025. For disse tidslinjene endrer seg hele tiden. Men da vil da for finansåret og rapporteringen for finansåret 2025, da vil alle store selskap måtte rapportere på taksonomien hvis tidslinjen blir det samme som i EU. På lengre sikt så kan det muligens komme en sosial taksonomi og en omstillingstaksonomi, altså en taksonomi hvor man både mapper de brune, de gule og de grønne aktivitetene. Men det vi hører fra EU-kommisjonen er at dette er ikke noe de prioriterer i denne perioden, så det kommer nok til å ta noe tid før dette eventuelt kommer. Så jeg tror med det jeg avslutter min innledning, så tenkte jeg bare høre om det var noen spørsmål som har kommet inn. Ja, det har jo kommet inn flere spørsmål, så jeg foreslår at jeg stiller et par av de nå. Når taksonomien er implementert i Norge, hvem blir da ansvarlig for å stemple aktiviteten som bærekraftig, som en bærekraftig økonomisk aktivitet, altså sett opp mot kriteriene? Hvor mye kan man på en måte jonglere her? Ligger vel også kanskje litt i det? Ja, altså dette er jo, taksonomirapporteringen skal jo inngå i selskapenes formelle rapportering, så man har jo et krav om å rapportere rettvis og riktig. Så det er jo selskapene sin eget ansvar å rapportere så godt som mulig etter de kriteriene som er. Og så vil jo denne informasjonen også etter hvert måtte bli utsatt for revisjon, så der også blir det jo en prosess. Men det handler jo mer om at dette er en formell rapportering som skal gjøres, og som skal gjøres på riktig vis. Så det er jo selskapenes egentlig eget ansvar, da. Og så er det et spørsmål også, Line, som dreier seg om dette med verdikjeder. Altså, det er jo bare de store selskapene som først skal rapportere. Men så er det en del store selskaper som også kjøper mye deler fra selskaper som ikke rapporterer etter taksonomien. Hvordan, dette er ganske komplisert, og så har man også dette med multinasjonale selskaper som er i mange forskjellige land. Hvordan kan man organisere dette sånn at man får oversikten selv i et sånt konglomerat med veldig mange underleverandører, for eksempel? Nei, det er et godt spørsmål. Jeg tror ikke sant, jeg er litt tilbake til det jeg også nevnte med at man kommer til å se noen indirekte effekter også på små og mellomstore selskaper. For de som leverer produkter og varer inn til større selskaper, vil jo, man forventer jo at det kommer til å komme krav, eller i hvert fall spørsmål om informasjon
om da kvalitetene til de produktene og tjenestene. Og at de da vil være mye da mappet opp mot kriteriene i taksonomien. Så jeg tror rett og slett mitt beste tips er jo å sette opp for eksempel hvis man holder på innenfor eiendom, da, så gå gjennom de kriteriene og når man skal ha inn underleverandører eller skal ha for eksempel dette med energieffektivt utstyr, så må man jo sjekke at det utstyret man kjøper fra andre leverandører faktisk er i tråd da med de kriteriene som er i taksonomien. Så lage seg noen sånne prosesser internt, det er egentlig mitt beste tips. Line, tusen hjertelig takk for et veldig godt foredrag, rett og slett. Og hvis vi er heldige, så får vi lov til å sende dette ut sammen med opptaket fra dette webinaret. Så er det kommet inn flere spørsmål til deg, som ikke vi rekker å ta nå. Men hvis du, Line, logger deg på også på webinaret, det kan du få hjelp til her nå, så kan du svare rett inn i chatten der hvis du har tid til det. Så tusen takk skal du ha. Vi skal snakke med deg etterpå, men akkurat nå kan du gi scenen videre til neste mann. Hadde vi vært i et lokal nå, så skulle jeg fått applaus, men hjertelig tusen takk til deg. Da skal vi videre til neste person, og temaet der er hvordan påvirker EUs Green Deal taksonomien bankenes arbeid med grønne boliglån. Og med oss har vi da Åsne Odland Dale, som er bærekraftsansvarlig i Sparebanken Vest. I Sparebanken Vest så har faktisk rundt 300 kunderådgiver satt seg på skolebenken for å lære mer om hvordan taksonomiens krav kan omsettes i praktisk handling overfor nye og gamle låntagere. Og Sparebanken Vest er jo da en bank med veldig mange boliglån. Så dette skal du fortelle oss om, Åsne Odland Dale. Vær så god. Tusen takk for det, Anne. Ja, vi driver jo bank i et veldig spennende tiår, vil jeg si. Og alt dette som Line nå har gått gjennom for oss rundt EU og taksonomien, det kan jo være ganske overveldende. Men det tror jeg rett og slett vi må bare se på dette som en gullstandard som vi skal forholde oss til for å løse det som er vår tids største utfordring foran oss. Og vi skal jo ikke bare rapportere på dette, vi skal jo også strategisk snu utlånsboken vår, sånn at vi i størst mulig grad kan nettopp være med å kanalisere de midlene som skal til for å få til de investeringene som trengs for å klare denne overgangen til en klimanøytral og grønn og konkurransedyktig og inkluderende økonomi. Og for å få dette til så vet vi at det trengs en ganske stor dose både modenhet, modighet og nysgjerrighet og kanskje litt lederskap for å få oss til å snu oss i mer bærekraftig retning. Og det som vi har sett kanskje spesielt på bedriftsmarkedssiden de siste årene, det er jo at kundene våre, i tillegg til oss selv, de blir jo møtt med et hav av krav og nye forventninger fra hele verdikjeden. Det er miljøavgifter som det snakkes om, som på en radikal måte kan endre bunnlinjen for mange bedrifter. Og vi ser også overganger til nye teknologier som vi kanskje ikke kjenner i dag. Så her gjelder det rett og slett å være våken. Og som Anne var inne på, vi har mange boliglån. Og når du vet at 76% av bankens utlånsbok består av boliglån, så vet vi at vi må strekke oss langt for å gi veldig tydelige råd og tilby gode løsninger til privatkundene våre med boliger, med en lav energiklasse, og må gjøre dette lønnsomt som mulig, og gjøre lønnsomme grep mens de kan, og gjerne før de må. Og vi har jo da som bank satt oss et netto nullmål for klimagassutslipper innen 2040, som er 10 år før veldig mange andre selskaper og regioner. Og det er fordi vi tror at i finans ligger det en drivkraft for å få disse endringene til. Og da er det viktig at vi ligger ett skritt foran. Både forstå hva som skjer, forstå hva dette betyr, men også påvirke i den grad vi kan til å få kapitalen til å flyte i den riktige retningen som vi ønsker, og som er jo da EUs intensjon og taksonomiens og Green Deals intensjon. Og det vi vet er jo da at taksonomien og Green Deal, den legger listen for hvor vi skal kanalisere mest mulig kapital fremover. Og vi vet også at aktivitetene våre, hovedsakelig da utlandsboken, de skal sorteres på denne måten, som Line da gikk gjennom for oss.
Og hva som er de totale eksponeringene, hva er de grønne aktivitetene, hva er det som ikke er grønne aktiviteter. Og dette til sammen utgjør denne grønne brøken som vises her. Og vi vet at vi må kartlegge dette, og vi vet at dette er en indikator som vi til en viss grad kommer til å bli målt på fremover. Og vi vet også at vi er nødt til å kartlegge utslipp i hele utlandsboken vår, og at det ligger en ganske betydelig mengde tonn CO2 her som skal reduseres om vi skal klare dette overordnet målet om netto null. Og da er det en viktig jobb vi har foran oss her, og med å systematisk redusere utslipp sammen med kundene våre, og å strategisk bygge grønn brøk. Og så vet vi også det at norske boliger er Norges kanskje fjerde mest energiforbrukende næring. Og vi vet at husholdningene de bruker kanskje ca. 48 terawattimer og opp mot 22% av Norges totale energiforbruk. Og samtidig så vet vi også at det ligger nye direktiver på skrivebordet i EU. For eksempel Energy Performance Directive, som sier at boliger og bygg med de laveste energiklasser, F og G, skal rustes opp. De skal opp innen 2030. Og 2030, det er jo omtrent i overmorgen. Og hvis dette faller på plass, så er det noe som vil ramme flere hundre tusen norske boliger. Og det er en ganske betydelig jobb som skal gjøres. Og så samtidig så hører vi fra eiendomsmeglerne våre at fokuset på energikarakter og energiforbruk i boligene som blir solgt, den er større enn noen gang før. Dette påvirker privatbudsjettet. De høye strømregningene påvirker privatbudsjettene våre mer enn noen ganger før. Og dermed så påvirker det også betalingsvilligheten og verdien man ønsker å betale for en bolig. Så mens bærekraft kanskje var et utfordrende tema å ta opp i en kundedialog med privatkunder for en tid tilbake siden, så fordi det kanskje ikke var en naturlig bro mellom privatøkonomi og privat bærekraft og banken og bankens forhold til bærekraft, så er dette noe som har endret seg ganske fundamentalt den siste tiden. Det er jo ikke bare en regulatorisk stormflod som slår oss som bank og andre store selskaper, men det er også en cocktail av høye renter, matvarepriser og til tider veldig skremmende høye strømregninger. Så dermed så har våre kunder kanskje aldri vært før nå vært i en sånn modus til å snakke om energieffektivisering i kundedialogen, og aldri før har gode forbrukerøkonomiske råd vært mer verdt enn de er nå. Folk ønsker å ta kloke valg, de ønsker å føle seg smart i et veldig kupert landskap som de har foran seg. Og her kan kunderådgiveren spille en veldig viktig rolle og gjøre det rett og slett enklere for kunden å ta bærekraftige valg som sikrer da ens private, rett og slett økonomiske konkurransekraft. Og det her er vår bærekraftstrategi. Det er dette det handler om. Rett og slett sikre kundene våre og regionen våre og utlandsboken våre at vi er rustet for fremtiden. Og her har vi sagt fremover at vi skal jage kompetanse i alle ledd, sånn at vi er i stand til på alle fagområder å omsette bærekraft fra preg til praksis og forstå den risikoen som ligger i hvert eneste fagfelt. Og vi har kjørt kurs i energirådgivning for bankfolk, men fremover så handler det også om å lage gode arenaer for å rett og slett trene på å anvende denne kunnskapen, for det er ganske opplagt at den blir ikke verdifull hvis ikke den blir faktisk anvendt. Og så handler det om å bruke den innsikten og den datafangsten vi bygger opp, ikke bare til å lage fantastisk bra rapportering, men også til å nødge og påvirke, gjerne utvikle produkter og tjenester som rett og slett gjør det enklere for kunden å ta bærekraftige valg. Og det handler ikke bare om å ekskludere, men det handler om å aktivt velge og aktivt utvikle både de eksisterende og de nye kundene vi tar inn i utlandsboken, og aktivt tilby finansiering som insentiverer nettopp bærekraftige tiltak. Og det siste punktet her, rett og slett bruke den muskelen vi har som sparebank. Vi er 60% eid av samfunnet og har en egen stiftelse som skal ha rett og slett jobben med å rakselere et bærekraftig samfunn. Og når det gjelder det å aktivt tilby finansiering som insentiverer bærekraftige tiltak, så har vi jo produktene. Som Line var inne på, grønt boliglån er et produkt som veldig mange banker tilbyr.
Og er gjerne da et produkt med den beste renten til de mest energieffektive boligene, for vår del A og B. Men vi vet jo også at de fleste boligene her i landet, de er ikke nye. De er allerede bygd og kanskje for en lang tid tilbake, og de er heller ikke energieffektive. Så her trengs det energitiltak og oppgradering. Og da har vi lån til de mest energirettede tiltakene for boligen. For oppgraderingslån, 2 energikarakterer opp, eller 30% mer energieffektivt. Og det gir en renterabatt på 1 prosentpoeng av renten på grønt boliglån. Et attraktivt og veldig aktuelt produkt i disse tider for veldig mange av oss som bor i eldre boliger, der det rett og slett trengs å gjøre et grep for å sikre at boligen er bedre rustet for fremtidens krav og høye energipriser. Men vi er rett og slett, vi er jo en del av en komplett global verdikjede som handler om kapital. Og det internasjonale investoruniverset som vi er veldig avhengige av når vi skal ut og hente kapital, opplever vi er mer og mer klimabevisst. De har gjerne egne mål som skal oppnås og påvirke videre på oss i verdikjeden for å oppnå dette. Og de rammes også regulatorisk av alt som skjer globalt og i EU. Og vi opplever et push for økt transparens og et ønske om bedre datafangst, deling av data, for å sikre en reell effekt og ikke grønnvasking. Og dette er et push som treffer oss som bank nærmest før kravet om taksonomirapportering og selskapsrapportering og CSRD. Dette treffer oss allerede nå. Og dette fokuset er stort for alle investorer, ikke bare de grønneste grønne, sånn som det gjerne var før. Og det vi premieres med, det er at flere dører åpner seg, og en større investorbase ligger foran oss, dersom vi klarer å ligge i front og ivareta alt dette. Og en større investorbase, det sikrer oss bedre tilgang på kapital, og i de mer urolige tidene som vi kanskje opplever akkurat nå. Så hvis vi rett og slett avslutter der jeg gjerne begynte, og det Line var inne på i sted også, intensjonen med EUs Green Deal og taksonomien er ikke bare rapportering. Rapportering er ikke målet, det er rett og slett middelet. Målet er å kanalisere mest mulig kapital, både offentlig og privat, i en felles retning for en mer grønnere, mer konkurransedyktig og mer inkluderende økonomi. Og med litt hjelp, litt mer drahjelp fra myndighetene med å lukke de gapene for å få taksonomien til å fungere enda bedre i praksis i Norge, så tenker jeg at vi er veldig godt på vei. Og jeg vil avslutte med dette. Altså bærekraft, det er en av våre største forretningsrisikoer for øyeblikket, men det er også en fantastisk forretningsmulighet. Og jeg tenker at det handler fremover om å være, og det handler om å bygge konkurransekraft. Det handler om å være en god bankpartner med gode produkter, god rådgivning, og hjelpe kundene våre og oss selv til å ruste oss for fremtiden for å bygge en felles god, varig konkurransekraft. Da sier jeg takk for meg. Tusen takk skal du ha, Åsne. Det var veldig interessant å høre på, rett og slett. Og du skal jo være med i en samtale her litt senere om der vi fortsetter på dette med boliger, så jeg foreslår at du nå bare går og setter deg her, og så tar vi inn neste person, som da skal faktisk være med oss fra Brussel. Og det er ingen tvil om at Russlands invasjon av Ukraina gjør at mye har endret seg de siste månedene. Og EU har brukt veldig mye tid på rett og slett en alvorlig energikrise som har dukket opp i kjølvannet av Russlands angrep på Ukraina. Mens Norge, vi håver jo inn pengesummer som er så ufattelig store at det nesten er mulig å se for seg, fordi gassprisen er blitt så høy. Mens EUs store ambisjoner om en grønn omstilling, den krever jo at politikerne egentlig er på ballen ganske kontinuerlig. Og da blir spørsmålet, klarer EU å holde denne framdriften når det gjelder EUs Green Deal og den store klimapakken Fit for 55? Og det skal vår korrespondent i Brussel, Alf Ole Ask, svare på. Du er energi- og klimakorrespondent og har vært der siden for 1,5 år siden du flyttet ned der, men du har jo også vært korrespondent tidligere der for Aftenposten og Dagens Næringsliv.
Så da vil jeg spørre deg om, etter at Russlands krigføring startet, hva har, hvordan har EU, synes du, håndtert den situasjonen også de havnet opp i? Ja, hører du meg ordentlig nå? Ja, bra. Ja, det du kan si var at det som skjedde jo i kjølvannet av angrepet i februar, var jo at EU definerte jo veldig tydelig energipolitikken, og dermed også deler av klimapolitikken som sikkerhetspolitikk. Og dette har ført til at man faktisk har bygget på og utvidet Fit for 55 med en egen pakke som på en måte, som da Frans Timmermans, denne kommissæren med ansvar for det grønne skiftet, kaller den 11. etasjen i byggverket Fit for 55. Denne som kalles Repower EU. Man kan jo lure på innimellom hva slags folk der som sitter i kjelleren på kommisjonen og finner på alle disse navnene, men så heter det nå i alle fall. Og det betyr at man jo faktisk har strammet til energi- og klimapolitikken i EU som følge av konsekvensene av det Russlands angrep på Ukraina, som jo da har vært et bortfall av russisk gass til det europeiske markedet. Så sånn sett så kan man si at EU jo har på mange måter da brukt dette angrepet, denne sikkerhetspolitiske situasjonen, til å enes om energipolitikk som de kanskje kranglet om før. Man skal huske på en ting. Det er at hvis man går tilbake til desember i fjor, da EU hadde toppmøte, som de da har like før jul, og man sa farvel til det slovenske og skulle få det franske EU-formannskapet, så klarte altså ikke EU å bli enige om energikapitlet i den slutterklæringen. De tok det bare rett og slett ut, og mente plutselig ingenting om energipolitikk midt under den dramatiske strøm- og energikrisen som vi da hadde på slutten av fjoråret. Dette står i skarp kontrast til det vi opplever nå, og det vi har opplevd etter angrepet på Ukraina, og det som da har skjedd i kjølvannet av det fra februar i år. Og så er det jo sånn, Alf Ole, at krigen er selvfølgelig hovedfokuset for mye av det som skjer i EU nå, men allikevel vil du si at de klarer å holde fremdriften på de tingene de bør? Absolutt. Det er jo faktisk sånn at en ting var at de ble enige om dette med at EU da skal forby salg av fossile biler, hadde man sagt, etter 2035. Altså nye biler. Det kommer jo fortsatt å rulle bensin- og dieselbiler på EU-veien en stund. Men i tillegg til det så har de altså nå da blitt enige helt i det siste om tiltakene i ikke-kvotepliktig sektor. Og de har blitt enige om dette som kalles for LULUCF, men som da egentlig er bruk av areal. Ikke minst når det gjelder skog, for å ta opp klimagasser. Sånn at tre av de tunge, for så vidt, Fit for 55-direktivene har jo EU allerede, altså da ministerrådet, medlemslandene og Europaparlamentet klart å bli enige om. Og så sier de nå, og det jeg hører når jeg snakker med folk i både ministerrådet og i Europaparlamentet, er at man regner faktisk med at man skal kunne klare å enes om flere av de helt store og tunge sakene i løpet av november og desember, slik at det kommer til å stå igjen veldig lite når svenskene overtar EU-formannskapet i januar. Det var lenge slik at man trodde at mange av de tunge tingene skulle havne på svenskenes bord, men så ser man nå at ikke minst det tjekkiske EU-formannskapet har jobbet veldig effektivt, og franskmennene var veldig effektive i fjor, så å presse på å bli enige om disse tingene er veldig stort. Ikke minst fordi at dette jo vil bidra til å kutte bruk av energi og gjøre det lettere å frigjøre seg fra russisk gass. Så midt oppi alt dette forferdelige, så kan man si at den ytre fienden rett og slett har fått EU til å stå tettere sammen og bestemme seg for å klare å gjennomføre etter planen da?
Ja da, det kan du si. Og det er, hvis man kan si at det er noe positivt som følge av krigen, så er vel ikke det kanskje det riktige ordvalget, men så er det det. Så skal man ikke stikke under stol at EU står overfor noen store utfordringer, ikke minst når det gjelder å beholde den enheten om både sanksjonene mot Russland, men også i energipolitikken fremover. Vi ser nå tydelig tegn til at gamle uenigheter og motsetninger i EU kommer til overflaten, og den svenskene som da overtar formannskapet om kort tid har jo sagt at en av deres viktigste oppgaver det neste halvåret blir nettopp å klare å bevare enigheten i EU, og at ikke da, og derfor ser man jo også at sånt land som Sverige, som jo egentlig er for flere og tyngre sanksjoner mot Russland, holder igjen, rett og slett fordi at man vet at Ungarn, Bulgaria, en del av disse landene som er veldig avhengige av russisk gass, for eksempel, de vil stritte imot å innføre flere sanksjoner, og hvis man da presser for hardt på dette, så kan enigheten om sanksjonspolitikken ryke, og ryker den, så vil du også kunne se at du vil få mer uenighet inn i behandlingen av saker som for eksempel da disse Fit for 55-direktivene. Det er helt opplagt at deler av Østeuropa for eksempel kunne tenke seg en reform av EUs kvotemarked som innebar at man grep inn i det. Det er det, ville for eksempel da utløse en betydelig strid i EU. Så man går litt på sånn nattgammel is her i et forsøk på å bevare enheten. So far, so good, har det gått bra. Så man velger sine slag, rett og slett. Men så er det dette med finansnæringen. Den er jo veldig viktig fordi den skal stille kapital til rådighet for oss, sånn at man rett og slett får råd til det grønne skiftet mot lavutslipp og til slutt nullutslipp. Og hvordan går diskusjonen i EU om gjennomføringen av EUs taksonomi? Ja, nå har jeg sagt at så lenge vi ikke hører så mye om det, så går det antageligvis veldig bra. Vi har jo hatt en kjempediskusjon som jo ble avsluttet i løpet av vårsemesteret i sommer, som jo gikk på dette med atomkraft og gasskraft som en del av taksonomien. Det seilte igjennom med knappest mulig flertall for så vidt i Europaparlamentet. Og det var en betydelig motstand også blant medlemslandene, men ikke nok til å stanse det, fordi det behandles etter helt spesielle regler. Det er klart at det å si ja til at gasskraft, selv om det er på meget strenge vilkår, og det er vel nesten et spørsmål om den teknologien finnes, i hvert fall ikke som hyllevare, til å bygge den type kraftverk som tilfredsstiller disse kravene. Men uansett, liksom det å åpne for at fossil kraft skal kunne regnes som grønt i en overgangsperiode, det satt veldig langt inne. Atomkraften har nok fått en renessanse i EU, særlig i de landene som har atomkraft. De jeg har snakket med kommisjonen mener at det er veldig lite trolig at vi får noen nye atomkraftland i EU. Det er 10-11 stykker som har atomkraft i dag. Men man ser at land som har atomkraft planlegger å bygge mer. Man ser for eksempel Sverige, som jo da på slutten av 70- begynnelsen av 80-tallet bestemte seg for å starte en avvikling av kjernekraften. Nå har avviklet avviklingen av kjernekraften, og det er vel et flertall i riksdagen i dag for å satse mer på kjernekraft i Sverige. Sånn at kjernekraften, kan man, eller atomkraften, kan man nok si har fått en slags renessanse i EU, denne energikrisen. Og så er det jo sånn, Alf Olav, at EU trenger mye ny fornybar kraft, og for å få det til så trengs jo da villige investorer, som vi har vært inne på. Hvordan vil energisituasjonen kunne påvirke investeringsvilligheten når det er så mye usikkerhet som det er i Europa nå? Ja, det er et godt spørsmål. Jeg var på et sånn lite presseseminar blant de nordiske kraftprodusentene i går ettermiddag. De er selvfølgelig veldig engstelige for denne reformen av EUs strøm,
regelverket som særlig kommisjonspresident Ursula von der Leyen har kjørt fram, fordi hun mener at forbrukerne i EU ikke får glede av denne fornybare utbyggingen, fordi man da har denne gasskraften som presser strømprisene opp, og vil da reformere strømmarkedet. De er engstelige for det, fordi de mener at dette markedet da har tjent oss bra. Det kommer til å stå et slag der, tror jeg, mellom deler av disse bedriftene, særlig de som ligger i Nord-Europa, og kommisjonen. Men det de fremhever som kanskje den største usikkerheten og det største problemet nå, det er jo den tiden det tar fra man holdt på å si, søker om man får konsesjon for å bygge vindkraft og så videre rundt omkring. Det er ikke bare i Norge at vindkraften er omstridt, det er den i en lang rekke EU-land. Og da ser man jo at dette kan ta opp til 7 år å få behandlet konsesjoner, for eksempel i Tyskland. Og EU har nå lagt fram planer som vil kutte ned denne behandlingstiden. Man skal peke ut områder som egner seg for eksempel å sette opp store solpanelparker eller vindkraftanlegg. Og de skal da kunne komme ned i en konsesjonsbehandling på bare et halvt år. Dette er som sagt omstritt rundt forbi og møtt mye motstand. Men samtidig er det slik at skal man nå disse fornybarmålene, så må man få opp muligheten til å rett og slett bygge. En av de tingene som jo skjer med veldig stor hastighet i EU når det gjelder fornybar energi og investeringer, det er jo solceller på tak. Som virkelig brer om seg. Så her er det simpelthen store investeringsmuligheter. Men Alf Olask, tusen takk til deg. Og så er det jo sånn at du sender ut et nyhetsbrev hver gang du har en artikkel på trykk fra Brussel. Og den kan man jo da abonnere gratis på.